Lite batterimann. Ja. Det var det å kjøre. Ja, da lurer vi på hvordan du er fornøyd med kampen i dag, Helge? Jeg er vel egentlig stort sett fornøyd. Jeg synes perioder så spiller vi jo fine fotball, synes jeg. Jeg klarer å holde tempo på ball. Flinke å vende spill og sette litt opp kombinasjoner som gjør at vi kommer til en del målsjanser. Jeg synes en del av angrepet vårt er fine, spesielt den til Lars Edvard er jo veldig bra. Og vi har jo en del andre gode forsøk også, så sånn sett så er vi fornøyd. Ja. Det var det siste heimekampen, dere har en utekamp igjen, men var det noen spesielle følelser for deg som trener? Nei, jeg har jo ikke tenkt så mye på akkurat den biten der. Selvfølgelig visste jeg jo at det var siste kampen, men jeg har liksom vært innstilt på dette en stund, at det liksom det skal ta en slutt, men selvfølgelig litt spesielt er det jo egentlig og det var siste hjemmekamp, ja. At det nærmer seg slutten egentlig på å være i lag med guttene. Det kan jo være noen som lurer på hvordan det står til med spillerstallen. Vet du om samtlige fortsetter nesten år? Ja, altså jeg har jo forhørt meg litt, og det virker jo som de aller fleste er innstilt på å være med videre. Samtidig så er det jo sikkert også litt innstilt på å se hva som skjer rundt A-lag og ny trener og hele opplegget, men det virker veldig positivt, så jeg tipper de fleste blir med videre. Kjempefint. Takk skal du ha. Takk skal dere ha.